Hei, jeg heter Gry Bang Andersen. Jeg og kollega Bård Gram Økland er begge konservatorer på Bergens Sjøfartsmuseum, som er en avdeling i Museum Vest. Vi skal snakke om et prosjekt som vi jobber med for tiden. Og dette med kjønn og kjønnsidentiteter og seksualitet er tema som trenger en bredere problematisering i norske museer og arkiv. I dette innlegget så ønsker vi å trekke frem norsk skipsfart som en arena for å studere skeiv kjønnsidentitet. Vårt fokus det er utenriksfarten, fartøy som seilte i perioden 1950-1980, altså tiårene før og etter 1972, året da homofili ble avkriminalisert i Norge. Skeivhet til sjøs er et felt som ikke har blitt systematisk undersøkt tidligere i Norge, og skeiv historie til sjøs har hverken blitt formidlet eller samlet inn av de norske maritime museene. Det er rett og slett et hvitt felt på det maritime museumskartet. Og som bildet viser, vårt museum har mer båter enn folk, og i dokumentasjons- og forskningsprosjektet Skipet som hjem, så jobber vi på Bergen Sjøfartsmuseum med å dokumentere sjøfolks erfaringer knyttet til maskulinitet, vennskap, følelser og utenforskap. Vi ønsker å forstå mer av skipet som et midlertidig hjem, og hvilke rom som fantes for skjevhet ombord. For skipet var ikke bare en arbeidsplass, det var også et slags hjem hvor sjøfolkene hadde fritid og privatliv. For mange så var skipet et sted hvor man kunne bygge seg en karriere til sjøs, men det var også et sted hvor skoleleie unggutter på 15-16 kunne jobbe et år eller to før de fikk seg jobb på land. Felles for alle var at tiden til sjøs bestod av mer enn arbeid. Det var også et sted hvor man uttrykte og undertrykte følelser, intimitet og seksualitet. I løpet av arbeidet med dette prosjektet så har vi stilt oss mange spørsmål som vi gjerne skulle hatt svar på. Var det for eksempel mulig for sjøfolk med en skjev identitet å leve ut sin seksualitet ombord på skipet? Hvilke former for motstand eller sosial kontroll kunne skjeve møte ombord? Og hvordan så de andre sjøfolkene på de skjeve sjøfolkene? Noen av disse spørsmålene prøver vi å svare på i en artikkel som vi jobber med, og vi kommer ikke til å gå så mye inn på de svarene her. I dette fora med andre museumskollegaer så har vi lyst til å drøfte hvordan vi dokumenterer deler av historien vår som ikke alltid har kunnet vært levd åpenlyst, for eksempel skeiv historie. I innlegget så kommer først Bård til å fortelle kort om norsk skipsfart i etterkrigstiden for å sette prosjektet inn i en maritim kontekst. Og så kommer jeg til å snakke om intervjuarbeidet. Og til slutt så kommer vi til å se litt på hva kildene til nå kan fortelle oss om skipet som hjem. En type hjem som også rommer skjevhet. Perioden 1950-1980 er jo veldig spennende og en viktig periode i norsk sjøfartshistorie. Sjøtransport hadde jo lenge vært en av Norges største eksportnæringer, og Norge ruvet som en internasjonal sjøfartsnasjon. Grunnlaget for dette var Norges rolle i skipsfart mellom andre land. Mange mennesker var også sysselsatt til sjøs, og på det høyeste i 1960-årene jobbet nær 60 000 personer i utenriksfarten. Det store flertallet var unge menn, og nær 90% var norske. Å reise til sjøs ga en mulighet til å se verden på, og bidro til å forme deres maskulinitet. Tidlig i 1970-årene ble det estimert at vel en tredjedel av den mannlige arbeidsstyrken i Norge hadde tilbrakt noe tid til sjøs. I vår tidsperiode endret mye seg for norske sjøfolk. Gradvis ble sjøfolks seilingsperiode med fri hjemreise redusert fra 3 år i 1939 til et halvt år midt i 1970-årene. Stadig bedre velferdsordninger var utvilsomt bra for norske sjøfolk, men det gjorde dem dyrere sammenlignet med utenlandske sjøfolk. Effektivisering skjøt også fart, det vil si stadig større skip, mindre mannskaper, kortere havneopphold og større innslag av utenlandsk arbeidskraft. Denne utviklingen ble forsterket av skipsfartskrisen i 1970-80-årene,
og det blir gradvis mindre mulighet for unge menn og kvinner til å oppleve havnebyene gjennom skipsfarten. Så hvordan dokumenterer man skjevhet til sjøs på et museum? I foto- og gjenstandssamlingene våre så finner vi ingen tydelige spor etter de skjeve sjøfolkene. Men ser man på fotografi som dette vi ser på lysarket fra Stella Polaris med et nytt blikk, så kan man jo begynne å lure på hvem denne kjærlige Pus er, og hvem det er som er Pus sin gode venn. Resten av fotoen i foredraget er tatt med for å vise liv ombord, og er ikke knyttet til noen skjeve fotosamlinger. Seksualitet og følelser har heller ikke vært et tema for innsamling eller forskning på vårt museum. Og strenge personvernlover knyttet til spørsmål om blant annet seksuell legning og mangel på juridisk kompetanse, gjør nok at mange museumsarbeidere kan kvie seg for å ta opp omtålige tema i en intervjusetting. Her ligger nok en viktig grunn til at skjevhet og skjeve liv kan ses på som vanskelig å dokumentere, og som bidrar til at viktige deler av historien vår ikke blir dokumentert og formidlet. For museenes formål er jo å bevare beretninger for ettertiden, ikke slette de når en eventuell utstilling eller forskningsprosjekt er gjennomført. Vi bestemte oss for å dele intervjuene opp i to. Vi ville snakke med både heterofile og skjeve sjøfolk. Vi allierte oss med Skeivt arkiv her i Bergen, og planen er at deler av intervjumaterialet lages hos de når prosjektet er ferdig. Til nå så har vi gjort kvalitative intervju med 5 tidligere sjømenn fra Bergens område. Vi tok kontakt med ulike interessegrupper for eldre sjøfolk, både på e-post og på Facebook, og fikk mye respons. Vi har ikke spurt informantene våre direkte om seksuell legning, men sånn informantene forteller om livene sine, så fremstår de som menn som lever i heteroseksuelle forhold. De har fått spørsmål knyttet til skipet som hjem, og hvordan maskulinitet, vennskap, følelser og seksuelle relasjoner, både hetero- og homoseksuelle, kom til uttrykk ombord på skipene hvor de jobbet. Tanken var å bruke snøballmetoden for etter hvert å komme i kontakt med skjeve sjøfolk som vi kunne intervjue. Men koronautbruddet har gjort at arbeidet med å nå ut til informanter har blitt mye vanskeligere enn vi forutså. Og intervjuarbeidet måtte legges på is høsten 2020. Før vi hadde kommet i kontakt med mange av de vi ønsker å snakke med. Vi har flere skjeve informanter som vi enten har avtale med, eller som vi ønsker å gjøre avtale om å intervjue når koronasituasjonen har bedret seg. Og vi vet også at noen av informantene har foto og muligens annet privat arkivmateriale som de vurderer å donere til museet. Og dette vil naturligvis være veldig viktig gjenstandsmateriale for museet. Så nå litt om hva sjøfolkene fortalte om skipet som hjem og livet ombord. Skipet er jo spesielt på den måten at det både er en arbeidsplass, men også fritidsarena. Man er sammen med sine kollegaer døgnet rundt i lengre tid på et avgrenset sted. Vi ønsket derfor å vite om sjøfolkene oppfattet skipet som et hjem, om skipet opplevde som et sted for vennskap, hvor man kunne snakke om intime følelser, og hvor det var mulig å leve ut en skjev seksuell identitet. Våre informanter forteller at ja, skipet ble oppfattet som et hjem, og de knyttet denne oppfattelsen til romlig organisering som lugaren, messen og sosial tilpasning til kollegaer. Selv om det var vanlig at sjøfolkene i mange år delte lugar, kunne man sette et personlig preg på dem. En informant jobbet i handelsflåten i 1970-80-årene og forteller at, citat, men du hadde ikke vært der så lenge før du begynte å sette preg på det. Hang opp litt bilder og den typen ting. Men med hånden på hjertet så synes jeg ikke det var noe stas. Nei, det var det rett og slett ikke. Citatslutt. Lugaren kunne være liten, men den ble ikke bare et sted å sove, men også et sted for alt fra fester, brevskriving, musikk og lese til hobbyer
og seksualitet. Over tid ble enmannslugarer vanlig, og da mener en informant at skipet virkelig ble et hjem. Det forteller også at flere følte man manglet et privatliv. I tillegg til lugaren var messen både spisesal og et sted å treffe kollegaer i uformell sammenheng, der det også var organisert møteaktivitet og noen tilfeller fester. Selv om det i denne perioden begynte å bli flere kvinner til sjøs, både i forpleining og som offiserer og telegrafister, så opplevde våre informanter livet ombord som et mannssamfunn, og at dette påvirket de sosiale relasjonene. Våre informanter beskriver et miljø der det er viktig å være fleksibel og sosialt tilpassningsdyktig. Ikke alle passer å være sjømann, blir det hevdet, for man må kunne jenke seg. På fritiden utviskes hierarkiet ombord, og alle er på like fot, og i hermetegn mennesker, slik en informant sier det, sitat. Men når du er fri, så må du kunne være et menneske. Da må du kunne snakke med en kaptein, eller en chief, eller en steward, eller en matros. Altså, det går på mennesker. Sitatslutt. Det er likevel lite rom for å snakke om følelser og sosialt vanskelige tema i dette mannssamfunnet. Og når vi spør sjøfolkene, for eksempel om hvordan man håndterte selvmord, så svarer de at slike episoder ble forbigått med taushet. Kameratskapet uttrykkes som viktig for trivselen ombord, til og med hjemfølelsen, men man snakker ikke om de mest intime tema, og kameratskapet opphørte som regel når man mønstret på et nytt skip. Og når det kommer til temaet skjevhet ombord, så hadde informantene våre ulike erfaringer. Tre av informantene de seilte på handelsskip eller lasteskip, og sa at de ikke hørte snakk om at noen ombord var skjeve. En av de påpekte at han trodde det var et ikke-tema den gangen, og at folk nok måtte takle lengsel og savn og sånn selv. Så skjevhet var et tema som ikke kunne diskuteres, og det var tabu og ble lagt lokk på. Noen av informantene beskrev skjevhet ombord som en mulig trussel, noe som ga de fysisk ubehagbare tanken, eller det var noe de følte seg trua av når skipet lå i havn. Følge en av informantene våre, så var selve ordet homofil bannlyst ombord på båtene han var på i den første tiden han seilte ute, 1960-årene. Dersom noen var på feil side av gjerdet, som han kalte det, så holdt de klokelig munn om det. Men i 1970-årene endret seg, og han forteller, sitat, «Da dukket det faktisk opp av begge kjønn, sant? Plutselig var det to damer som likte hverandre på samme båt, og da, båten var jo fiasko, sant, hvis du tenker opp i hodet.» Og så ler han, sitat slutt. Han fortalte videre at det var en del mannlige homofile, men at de holdt seg langt unna. Denne informanten mente at skjeve sjømenn ikke hadde forhold til andre menn ombord, men at de ventet til de kom seg i land. Følge informantene våre var det ulike forhold på handelsskip og passasjerskip når det kom til homofilt mannskap. Etter å ha jobbet noen år på handelsskip, så gikk en av informantene våre over på å jobbe i passasjerfart. Da han begynte å jobbe på et av skipene til Fjord Line, var det 25 av mannskapet som var homofile. Samtlige jobbet i forpleiningen ombord. En annen informant jobbet kun i passasjerfart og forteller at det var mange homofile blant besetningen, og at det ikke var noen konflikter knyttet til det å være homofil på disse skipene. Han forteller at han selv hadde en jobb som gjorde at han var mye opp om natten og fikk med seg det meste av det som skjedde ombord, både på godt og vondt. Men han så ingen konflikter knyttet til det å være skjev. Sitat. Det var det. Han er homofil, og that's it. Sitat slutt. Når man kobler hierarki og makt mot seksualitet, så blir det tydelig hvor vanskelig balansegangen ombord kunne være. Dette kan muligens være en forklaring på hvorfor skjevhet kunne oppfattes som vanskelig eller problematisk ombord. En av informantene påpekte at de, altså de homofile, fantes der ombord, selv om de oftest jobbet andre steder enn i maskinrommet. Han beskrev en opplevelse da han selv var ny ombord, hvor han opplevde å bli testet ut, som han kalte det, av en offiser som han oppfattet som homofil, og at det var vanskelig å varsle om noe sånn når man selv var et underordnet mannskap.
Samtidig så var det tilfeller hvor den overordnede brukte sin maktposisjon eller rang til å belønne mannskap for seksuelle tjenester. En informant forteller om en kjøkkensjef som var det han kaller for en overløper. Og i det begrepet så la han at kjøkkensjefen hadde kone og barn på land, men at han gikk etter bysseguttene når han var til sjøs og når han hadde drukket. Han betalte de for fiktiv overtid, og dette vakte negativ oppmerksomhet på skipet. Kjøkkensjefen han ble truet med sparken dersom det ikke tok slutt. I sånne situasjoner så truet skjevheten den etablerte ordenen ombord. Skjevhet kunne tolereres ombord så lenge det ikke ble snakket om. Men når det kom frem i offentligheten, så kunne det bli kime til konflikt. Skipet som hjem er et prosjekt under arbeid. Men med dette innlegget så ønsker vi å peke på skipsfarten som en arena for å studere seksuell identitet. Og muligheter og begrensninger for dette til sjøs i etterkrigstiden. Dette var en tid der sjøfolkene seilte relativt lenge utom gangen, slik at skipet ble et hjem mens de var ute. Skipet ble således et lokalsamfunn på havet med egne normer og regler. Enkelte skip var et hjem hvor det var mulig å leve ut en skjev identitet. Andre skip har vært mer preget av en «don't ask, don't tell»-kultur, hvor det fantes et handlingsrom for skjevhet, så lenge det ikke var åpenlyst. Homoseksuell omgang forekom ombord, også mellom menn som levde i heteroseksuelle forhold på land. Skipet ble både et åsted for oppløsning av grenser og et sted med veldig strengt hierarki og klare grenser. Vi arbeider nå med en artikkel der vi prøver å få fram at sosiale forhold i skipsfarten kan være en interessant tilnærming til skjev historie. På sikt ønsker vi å gå i dybden på noen tema, men i denne omgangen ønsker vi å peke på et felt. Om noen har spørsmål og innspill, så tar vi gjerne imot dette. Takk for oss.